Hallo Luke, hjertelig velkommen til en liten kort video, for at dette er jo faktisk mandagsshow, årets første mandagsshow, for at i det første mandagsshowet så skal jeg fortelle dere om de ting jeg gjør på dere. Jeg vil at dere skal finne en challenge. Jeg skal ha tenkt å ha sånne challenger på mandagsshow fremover, men det må ikke være livstruende utfordringer, for det tør jeg ikke å ta. Det kan jeg ikke, for da det vil sette livet mitt på spill. Så vi må finne på en challenge som er veldig morsomt og veldig underholdende. Så jeg trenger deres hjelp med å skrive deres forslag i kommentarfeltet under. Og så skal jeg titte igjennom og plukke opp noen som synes det er veldig greit å ta da. Så uansett, så får jeg ønske dere lykke til, og så snakkes vi i morgen. Ha det bra.